Hei, jeg heter Bjørn Olav, og jeg er fuglebokforfatter med et mål for øye, nemlig å få deg og alle andre til å få øynene opp for det rike fuglelivet vi har her i landet. En fugleart som har fått ufortjent lite oppmerksomhet, og som har gått under radaren for de aller fleste, det er stillitsen. Stillits, det er en fink i slekt med bjørkefink, grønnfink, bokfink og flere andre arter, men den heter altså ikke noe med fink, den heter rett og slett stillits. Stillits er et onomatopoetikon, altså et lydmalende ord, som er en bokstavering av den lyden stillitsen lager når den ute og flyr. Den sier nemlig stillits, stillits, stillits. Jeg kan faktisk høre den her. Stillitsen er en god kandidat til titelen Norges vakreste fugl, med sitt rubinrøde ansikt og gullgule vingebånd, som har gitt den dens engelske navn Goldfinch, og som også har inspirert noen av verdens største kunstnere gjennom historien, som Karel Fabricius. Stillitsen, den er ganske nyinnvandret til Norge. Den kom faktisk hit til Østlandet på midten av 50-tallet eller så, og etter hvert så har den også spredt seg til Trøndelag og Sør-Vestlandet. Den finner du ofte i litt sånn solrike blomsterenger som her, og særlig da med litt sånn innslag av tistler og borrer, sånn som disse her. Stillitsen er også et gammelt tegn på kjærlighet, så neste gang du er ute og vandrer i en eng som dette, så hold øynene og ørene oppe for stillitsen, for du vet aldri hvilke romantiske følger den kan bringe med seg.